Profeten av Khalil Gibran, oversatt av Annie Riis. Hans makt kom fra en eller annen stor beholdning av åndelig liv. Ellers kunne den ikke vært så universell og så kraftig. Men storheten og skjønnheten i språket han kledde den i, var fullt og helt hans egen. Claude Bragdon. Profeten. Al-Mustafa, den utvalgte og høyt elskede, som var et daggry til sin dag, hadde ventet 12 år i byen Orfalese på at skipet han skulle komme og føre ham tilbake til øya der han var født. Og i det 12. året, på den 7. dag, i Ielol, som er innhøstningens måned, klatret han opp bakken på utsiden av bymuren og så ut over havet. Og i disen kunne han se at skipet hans nærmet seg. Da sprang portene i hans hjerte opp, og hans glede fløy langt ut over havet. Og han lukket øynene og ba stille i sin sjel.